Velkommen tilbake til fotballmandag. Denne runden så har vi igjen sett ulovlig blussing på en rekke Eliteseriearenaer. Vi har sett det i cupen på Intility. Havna bluss inn på matta, ble kastet inn. Kampen måtte stoppes. Aftenposten skriver i dag om supporter fra Brann og Stabæk som har fått lettere skader som følge av håndtering av bluss. Debatten den fortsetter, og i studio her med oss nå så har vi Nils Fiskekjønn, som er leder av konkurranseavdelingen i NFF, og så har vi Bjørnar Posse Sandbo, som er styreleder i Stabæk Support. Takk for at dere kunne komme begge to. Så får Petter være med også, og se om du kan være en balanserende stemme her. Du har jo også, nevne det, vært talsmann for supporteralliansen gjennom en rekke år, Bjørnar. Og hva tenker du om det vi nå har sett den helgen her? Jeg ikke overrasket, for dette en effekt som vi har på en måte advart litt mot. Vi har siden 2013, da jeg kom inn, prøvd å finne en balanse der de moderate kreftene får såpass stort spillerom og under trygge omgivelser kan benytte pyroteknikk i en ordning som vi hadde håpet å kunne utvikle mer og mer. Og dessverre så har det vært så mye tilbakeslag der, og dels litt sånn skittenspill og lobbyvirksomhet, føler jeg. At nå tror jeg det er tilstrekkelig mange som er lei. Da er det nesten umulig for de moderate kreftene, altså alle de supportklubbene som har gjort hundrevis arrangementer på lovlig måte, de kan ikke lenger forventes å ha full kontroll på medlemsmassen sin. Du skal få svare straks, Nils, men jeg bare høre, er det noen slags koordinert aksjon, det at vi så blussing på så mange arenaer samme runde etter det som skjedde på Åråsen forrige helg? Jeg tror det er mange som er enige i synet på hvordan stå er nå, at det er fastlåst, og folk vil vise at det er mulig å ta saken i egne hender. Det har hver eneste klubb erfart, at vil du ha med pyro inn på stadion, så klarer du det. Og det har dere erfart på Norge-Albania. Det handler ikke om visitasjon, det handler om gjensidig tillit. Og den får du bare ved å ha en god dialog og en ordning som fungerer. Opplever du at de forsøker å true seg til å få vilja sin nå? Altså, det som skjedde nå etter Åsen-kampen var vel kanskje litt ventet. Det var det, ja. Men hva tenker du om det som har skjedd den runden her? Altså det som vi så i går på Intility er jo helt uakseptabelt, at det kastes ting og brennende ting inn på banen. Det skal jo ikke skje på norske arenaer. Du sier at dere har opplevd dialogen som vanskelig i en del tilfeller. Er det litt fordi dere opplever ikke få vilja deres, eller er det fordi man ikke har hatt samtaler om dette? Nei, jeg tror at dette handler ikke om retten til å gjøre hva man vil med fyrverkeri. Det handler om at man ikke oppdager rett før sesongstart at noen har nærmest torpedert et samarbeid som vi trodde var et tillitsforhold. Blant annet da med en regelinnstramming eller en rapport med bilder som ikke er fra fotballrelaterte skader og ikke omhandler produkter vi bruker. Dette er liksom et brudd på en samarbeidsavtale som i mange år var sentral i arbeidet mellom NSA og NFF. Ja, altså den regelinnstramningen for innevernår, den var jo veldig marginal. Det gikk litt på Lerkendal, det gikk litt på Intility. Når det gjelder det foredraget med de bildene fra han, doktoren fra England som vi inviterte, så var ikke vi kjent med at han brukte illustrasjonsfoto som ikke var ekte. Men dere var kjent med at vi advarte helt konkret mot akkurat den rapporten, fordi den er spekulativ, den er kjøpt rapport. UEFA har betalt for å få rapporten og betaler for å fly han rundt. Det er ganske gitt at her er det en slagside. Nå var det vi som betalte han til Norge, da, så det, når det er sagt, men han er eksperten som UEFA bruker til dette, og vi hadde ingen grunn til å ikke stole på det. Men det er beklagelig at det brukes illustrasjonsfoto som ikke er ekte. Det er beklagelig. Men dere henviser jo stadig til den rapporten som underlag for dokumentasjon på at pyroteknikk... Ja, foruten bildene så har vi ingen dokumentasjon på at den ikke er ekte. Nei. Vi stoler på UEFA når de sier at dette er fakt. Men i denne rapporten så er det jo altså en mengde ting som vi ikke bruker. Så hvorfor er det sånn at når vi har hundrevis av arrangementer i Norge som fungerer bra, at dere heller flyr inn en kontroversiell doktor fra England med dette materialet og dundrer løs på sikkerhetsseminaret helt ut av det blå for NSA og alle supportklubbene? Ja, det er i tråd med den utviklingen som er i Europa, hvor det er altså null toleranse mot dette, og en ser store utfordringer, spesielt i Sydeuropa med dette. Så vi ønsker å sette fokus på det også her hjemme, slik at vi får en bevissthet rundt farene ved å uvettig bruk. Men hvis du vil ha fokus på det som er her hjemme, hvorfor ikke
Nettopp det. Hvor er våre eksempler? Vi er den beste statistikken på at dette kan gjøres på en bra måte. Men det var jo du og jeg, Bjørnar, som startet oppmykningen i 2013, det husker du. Og vi har jo, i år har vi tillatt nesten 150 lovlige pyroarrangement på norske stadioner. Og det, som du sier, har gått veldig bra og veldig fint. Så det er ikke sånn at forbundet er absolutt imot pyro. Nei. Ja. Jeg vil bare si, for at dette er jo en helg hvor dere bruker, eller dere supportere har mer pyro enn vanlig, og så Petter, så får man altså, det er jo riktig nok, sånn som jeg forstår, det ikke noe alvorlig brandskader, men man får altså to personer som må ha i hvert fall en sjekk etter at de har fått skader. Hva sier det om risikoen her? Nei, det er selvfølgelig ikke heldig at det skjer, det er ikke noen tvil om det, men samtidig så er det jo slik at ting kan kanskje gå litt mer over stokk og stein da, når de ikke går under de forutsetningene som Bjørnar og Norsk Supporterallianse og de supportergruppene ønsker, for de ønsker jo i hovedsak litt mer ordnede former. De ønsker jo for så vidt kanskje at de mest kompetente menneskene hos dem skal ta seg av dette her, og forstod det slik at disse skadene nå handlet om folk som ryddet opp noen varme bluss og skadet seg litt på fingrene, og selvfølgelig det kan skje verre ting også, men det som i hvert fall er sikkert er at den spenningen som bygger seg opp nå på en del norske fotballarenaer gjør det skummlere, gjør det litt mer intens, det gjør det litt mer utrivelig også at man setter opp et telt utenfor Aker stadion hvor det snakkes om nakenvisitering. Det blir mye mer unødvendig spenning, så jeg stusser litt over at Norges fotballforbund ikke ønsker dette her litt mer, ikke ønsker å skape en litt større ramme rundt en fotballkamp. For meg er en fotballkamp mye mer enn klokka 5 på 6, sette seg på et sete, stikke 1945. Jeg vil ha mye mer, for verden har vært i utvikling. Det er et mye større tilbud når det gjelder rundt alle underholdningsaktiviteter, hvis jeg kaller fotballen det. Og jeg synes man skal fokusere mer på det enn å vise en stemningsskapende video i løpet av en pause av en fotballlandskamp. Der er vi nok litt uenige at det er pyro som skal skaffe stemning på stadion. Men det kan være et element. Og trekke folk til arenaene, der er vi nok litt uenige. Ellers er jeg helt enig med Bjørnar at vi hindrer ikke dette inn på arenaen med visitasjon. Det er helt umulig. Dette er lite vi kan ta med inn som sånn. Men vi gjør dette fordi at det er altså ikke trygt. Vi ønsker en trygg arena for alle, for barn, for voksne, for gamle, for unge, slik at det er fint, og alle får en god opplevelse på arenaen. Det er vårt største mål. Hva er det du tenker gjør dette veldig mye mer uttrykt om det hadde skjedd senere i kampen, og en del av de fyringene som har vært nå i helgen, har jo vært nærmest identiske med fyringer som hadde vært lovlige dersom det hadde vært mulig for bortsupporter å søke. Mm. Jeg må bare presisere, det er jo lov å søke og få lov å blusse, som det er snakk om her ved innmarsj. Ja. Og da vi startet dette i 2013, så var det jo i utgangspunktet en kollektiv avstraffelse der ingen fikk lov til å søke. Og så snakket vi om å lage et nytt reglement som skulle være gjennomgripende og derfor gjelde både for hjemme- og bortsupportere. For de aller fleste ulovlige fyringer, de skjedde da på bortebane, og det var liksom problemet vi ville til livs. Og jeg har opplevd at dere ved ganske mange anledninger har prøvd å gå tilbake på det, og særlig med din senior sikkerhetsadvisor som går til klubber og legger et personlig ansvar på daglige ledere, og sier at hvis dere søker på vegne av bortelaget supporter her nå, så er det de personlige som er ansvarlige for alt som måtte gå gærent. Jeg tror ikke vi skal gjøre dette til en personlig sak og navnytte folk. Vi må forholde oss til NFF her. Ja, men dere har de rollene dere har, og det er dere jeg har forholdt meg til i en del år nå. Men hvordan tror du det er for oss som bruker så mye tid, og vi tar pyroteknikkurs, vi tar forhandlebevis for å kunne oppbevare pyroteknikk på en god måte, vi har importert trygge produkter, vi har gjort så mye for sikkerheten, vår egen sikkerhet, det er meg og mine venner som står der, og så får vi høre at noen sitter på et kontor og mener at nei, 15 minutter etter dette tidspunktet så er det for farlig å bruke den samme pyroteknikken med de samme folkene, og derfor så må vi snevre inn, eller vi må ha andre sikkerhetsavstander, for her har det vært mye ullent, altså, og klubbene får høre veldig mye forskjellige ting. Plutselig så er det ikke lov til å stå med mer enn 2 meters avstand mellom hverandre, og dette oppleves som innstramminger mot folk som gjør alt riktig. Ja. La Nils svare nå. Ja, som jeg sa innledningsvis, at de innstramminger som skjedde foran inneværende år, det var stort sett relatert til 2 arenaer, og det tror jeg du er kjent med. Så det er den. Men vi er ikke fagmyndighet på pyroteknikk. Så vi forholder oss til direktoratet og de bestemmelser som de gir. Og Norge har akkurat ratifisert Europarådets konvensjon om sikkerhet på fotballkamper, og vi har startet dialogen med departementet om direktoratet om implementering av den.
Og jeg inviterer gjerne dere med i den dialogen der. Jeg får gjøre det. Føler du at det er en bra dialog med NSA nå? Det er viktig å si. Altså, vi har daglig nesten dialog med supporterkoordinatorene, som du kjenner til, den arbeidsgruppa der. For 14 dager siden så var presidenten i møte med styret i NSA. Men når det gjelder til oppmyking av bussing og blussing under kampene, så er det en liten dialog, det er riktig. Men hva er liksom NFFs offisielle intensjon med pyroteknikk og samarbeid med NSA fremover nå? Vi har åpnet for, som det eneste land i Europa som du er kjent med, og tillate blussing som en del av displayet på stadion, for å komme dere i møte. Vi har ingen plan om å gå lenger enn det, og tillate vilkårlig blussing i en tett folkemenge, sånn som dere ønsker. Hva vil du si nå? Fordi, hva vil NFF sitt budskap måtte være til supporterne nå, da, sånn som situasjonen er? Blir det dialog? Vil man snakke noe sammen, eller frykter dere for noe som kan skje resten av sesongen? Frykt tror jeg ikke vi skal blande opp på dette, men... Jeg tror den rapporten dere la frem handler veldig mye om frykt. Den engelske som du tenker på? Ja, ja det er mulig. Hele ordlyden, og ikke bare bildene, altså. Hele ordlyden, ja, hele personen. Men nå er det faktisk da en fagperson som reiser rundt i hele Europa og prediker dette. Men han har betalt av en organisasjon som hater dette. Ja, du henviser til UEFA, du da. Ja. Som da, ok, det er mulig. Men nei, vi ønsker dialog med supporterne vi, og vi har det innenfor de fleste områder. Men innenfor akkurat dette med oppmykning av pyroteknikk, så er dialogen litt fastlåst PT. Skulle du helst bare ha skjøttet det hele ned? Nei, jeg ønsker et godt forhold til supporterorganisasjonen og til dere, slik at den oppbygget som du og jeg stod opp for noen år siden, den støtter jeg fullt ut. Kan ikke du fortelle litt om det møtet du var på i slutten av uka som var? Hvilket møte henvendte du til? Nei, jeg tror du vet hvilket jeg tenker på. Nei. Jeg er ikke den første som spør deg om det i dag. Møte i departementet, tenker du på? Da har vært det et møte med departementet. Ja, ja. Men da, vi sa jo det. Vi har akkurat ratifisert, Norge har ratifisert. Ja, men kan ikke fortelle litt hva ble konklusjonen i det møtet? Nå er det mange som ikke helt vet hva som blir snakket om her. Jeg lurer på om det kommer et nytt forsøk på å sabotere for alle de supportklubbene som har prøvd å ha samarbeid med dere. Ja, det er for meg helt ukjent, hvis det kommer noe sånt nå. Vi var invitert til departementet i et møte, og departementet per dag, meg bekjent, finnes det ikke noe referat fra det møtet, så hva som måtte komme ut av det, det får vi jo se. Men at det er noen sabotering, kan jeg aldri tenke meg. Men ble det konkludert med noe spesielt i det møtet? Som ikke meg bekjent. Burde hatt noe å si for NSA? Ikke som er offisielt, og som er referat fra det møtet som jeg bekjent med. Nei. Det er for jeg har snakket med noen som var der. Og der er det navnet på en som jobber i brandvesenet. Og undertegnere var invitert til et møte i går hos Kulturdepartementet vedrørende bruk av pyroteknikk på fotballkamper. Til stede på møtet var Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap, Norges fotballforbund og Oslo brand- og redningsetat. Konklusjonen etter møtet er at NSA sin pyro bluss ikke vil bli tillatt benyttet på stadioner fremover. De er ikke godkjent for dette formålet. At det finnes noe referat fra et møte som sier noe sånt, det er for meg ukjent. Men at det blir diskutert, ja, selvfølgelig på et sånt møte så blir den type ting diskutert. Men du kjenner deg ikke igjen i dette her i det hele tatt? At det var et referat og en enighet i det møtet om at det var et stempel og sånt, nei. Er det ikke litt rart at to personer som for noen dager siden var i det samme møtet har så forskjellige oppfatninger av... Du får nesten stille de spørsmålene til departementet som leder møtet. Det ser ut til deg, du var jo der, var det ikke det? Ja, og jeg kjenner meg ikke igjen. Så dette er ikke riktig? Jeg kjenner meg ikke igjen i det, nei. Men kan du ikke si det litt mer konkret enn... Nei, jeg kjenner meg ikke igjen i den beskrivelsen du gjør nå. Nei. Det betyr at du mener den beskrivelsen er feil? Jeg kjenner meg ikke igjen at det blir gitt noen konklusjon fra et møte som departementet leder. Det får du nesten stille. Men jeg skjønner ikke hvordan jeg kan tro deg på det. Ikke etter alle disse årene. Jeg får den å velge selv, da. Ja, det gjør jeg. Men er det sånn at dere diskuterer å gjøre den pyroen som DSB godkjente for oss, å gjøre den ulovlig, sånn at det er enklere for dere? Fordi hvis DSB sier nei, da kan dere bare si nei. Da er det et direktorat som... Men Bjørnar, vi er ikke noe fagmyndighet på eksplosiver. Det er det DSB som er. Ja, men jeg lurer på hvor mye initiativ dere... tar. Det initiativet må komme fra, den avgjørelsen må komme fra DSB og ikke fra NFF. Vi er ikke fagmyndigheter. Jeg synes det er litt rart at dette er en opplevd konklusjon fra et sånt møte. For vi fortalte DSB nøyaktig hva vi tenkte til å bruke dette. Vi må snart gi oss her. Nå gikk vi langt. Jeg tror dere er ute etter å lure oss en gang til. Nei. Nå gikk vi langt inn i nyheter for de fleste rundt bordet her, tror jeg. Så håper jeg likevel at det har vært en...
litt produktiv samtale vi har hatt her. Vi skjønner at det voldsomt mye mer å snakke om, så jeg tror egentlig vi bare sier...